allesammen! Det er meg, Jenny. Hei. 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 Hallo. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne hen. Så, en eller annen, det var en gang, cirka sånn klokken 22.58 på kvelden, en natt før jeg skulle på skolen, og jeg fikk ikke sove. Jeg må bare ta og drikke litt grann sjokomelk. Så jeg fikk ikke til å sove. Grunnen til at jeg ikke fikk lov? Nei. Grunnen til at jeg ikke fikk til å sove, det var fordi at jeg begynte å tenke på hvorfor kuttet Vincent van Gogh av seg øret sitt. Er ikke det normalt å lure på? Jeg vet ikke, men jeg fikk ikke til å sove på grunn av at jeg klarte ikke å slutte å tenke på det. Så endte det opp med at jeg googlet det, og så satt jeg og leste om det, og bare sånn... Ah, ok. Ikke sant, for da hadde jeg funnet ut av hvor faen jeg hadde kuttet av seg øret. Og det var kveldens nattefortelling. Men greien er at sånn som det her, det skjer... ganske så ofte. At jeg ikke får sove på grunn av at jeg ikke klarer å slutte å tenke på ting. Og da tenkte jeg at hvorfor ikke bare lage en YouTube-serie som heter Nattefortelling, hvor jeg forteller ting som jeg... ting som kanskje ikke gir mening i det hele tatt. Jeg har egentlig ikke hatt en serie på kanalen min før utenom kanskje 24-timers challenge. Det var på en måte en liten serie. Disse videoene her kommer til å være videoer hvor jeg forteller dere nattefortellinger. Ting jeg lurer på før jeg legger meg, når jeg ikke får til å sove fordi hjernen min bare... De tingene skal jeg fortelle til dere. Jeg skal fortelle dere nattefortellinger. Og om du lurer på liksom hvilke fortellinger jeg har tenkt å fortelle. Jeg har ikke tenkt å ha et spesielt tema. Jeg skal bare fortelle ting. Det kan være egne historier, det kan være fakta-ting. Det er ting som har skjedd, eller ting som kommer til å skje. Jeg vet ikke om noe av dette her gir mening, men det gir mening i mitt hode. Jeg er veldig blå nå. Jeg tror jeg er veldig blå nå. Er det én ting jeg har lyst til å få ut på kanalen min, så er det hvorfor jeg tror at dinosaurer eksisterer, fordi jeg tror at dinosaurer eksisterer. Men det er ikke tid for den videoen akkurat nå. Jeg innså ikke før i sted at denne nattefortellingen her er ganske trist. Jeg har tenkt å fortelle tre forskjellige fortellinger, og alt er egentlig litt trist. Utenom den siste synes jeg bare er morsom. Så jeg har basically tenkt å snakke deg i søvne, men håper ikke det er så kjedelig da. Forhåpentligvis så er dette bra. Og hvis du lurer på hvorfor jeg har på med disse briller, så er det fordi at jeg pleier å sove med dem. Som jeg sa, så skal jeg snakke om tre forskjellige historier. Den første er noe jeg må fortelle, og det er hvorfor Vincent van Gogh kuttet av seg øret sitt. Hvilken person kutter av sitt eget øre? Fortelling nummer to, det handler om 26 år gamle Anna Nicole Smith, som giftet seg med en mann som var 89 år gammel. Han var en 89 år gammel billionær. Og den tredje historien, det er en storytime. Det handler om da jeg rømte hjemmefra og politiet kom. Yay! Jeg skal begynne å fortelle den aller første nattefortellingen, som handler om hvorfor Vincent van Gogh kuttet av seg øret sitt. Med vilje. Fortellingen om hvorfor Vincent van Gogh kuttet av seg øret sitt er hele grunnen for at jeg har startet opp denne serien, selv om noen liker det eller ikke. Jeg vet ikke hvorfor jeg synes denne historien er så interessant. Jeg tror det er det at selv så hadde jeg aldri frivillig kuttet av mitt eget øre. Og når man hører noen som kutter av sitt eget øre frivillig, så tenker man som oftest bare sånn... What the fuck? Jeg tror de aller fleste vet hvem Vincent van Gogh er. Hvis ikke, så kan jeg forklare kort hvem han er. Så han var en maler fra Nederland. Og han levde fra 1853 til 1890. Noe som er ekstremt lenge siden. Siden det er så sykt lenge siden, så er det ekstremt vanskelig å vite alt om han. For det er ikke alt som er nedskrevet. Og skal man stole på folk når det er en så gammel fortelling? Det sies i alle fall at han levde av mange sinnslidelser. Blant annet bipolar lidelse. Og de sier også at han muligens tok selvmord. Så han døde når han var kun 37 år gammel. Så nå vet vi allerede at han har drevet så slett psykisk, og at han senere i livet tok selvmord. Men øret. Hvorfor kuttet han av seg øret? Det jeg fant ut av da jeg søkte opp dette, var det at det var to forskjellige historier, og folk er ikke helt sikre på hva det er som er sant, fordi som jeg sa, så skjedde alt dette her for utrolig mange år siden. Men jeg kan starte med den første historien. Den første historien er egentlig ganske rett frem enkel. Og det er det at han var i en diskusjon med en annen maler. Så ble han så opphisset av denne diskusjonen at han valgte å kutte av sitt eget øre. Og etter han kuttet av seg øret sitt, så valgte han å pakke inn øret sitt i avispapir, og så ga han det til en prostituert som het Rachel. Den andre historien, den handler om at han kuttet av seg øret sitt etter han fikk vite at broren hans var forlovet. Jeg vet ikke hvorfor det å være forlovet er en dårlig ting. Han likte det i alle fall ikke, og kuttet av seg øret sitt. Men det er noen som tror at disse historiene henger sammen, at han fikk vite at broren ble forlovet samme dag som han kranglet med en kunstner, og da ble alt dette her så mye for han, at han kuttet av seg øret sitt, pakket inn i avispapir og ga det vekk. Så det er de grunnene fant for hvorfor han valgte å kutte av seg øret sitt. Historie nummer to er kanskje
den jeg synes er tristest. Historie nummer to, som jeg sa, handler om Anna Nicole Smith, som giftet seg med en 89 år gammel mann, som var billionær. Men jeg husker for en stund siden, så var jeg på Instagram, og så var jeg på den søkesiden, og så plutselig dukket det her bildet opp, og jeg bare, what? Ok. Heldigvis var det noen som hadde kommentert i kommentarfeltet hvem det var og hva som hadde skjedd. Og da fant jeg ut at det er riktig, det her var bryllupsdagen deres da dette bildet ble tatt. Jeg har ikke lyst til å gå i detaljer på hvordan de møttes, men de møttes i alle fall på en strippeklubb, så jeg tror det, jeg trenger ikke snakke så mye om det. Men Anna Nicole Smith jobbet i alle fall på en strippeklubb som stripper, og mannen på dette bildet, som da heter J. Howard Marshall, the second. Jeg tror jeg bare kaller han for Marshall, for det er enklere for meg å si. Men de møttes i alle fall på denne strippeklubben her. Etter de møttes, så ble Marshall skikkelig betatt. Han ga Anna en konvolutt med masse penger, og ba hun aldri om å jobbe igjen, for han var så betatt av hun, og bare ville gi hun alt hun hadde lyst på, og ga hun en konvolutt med masse penger. Etter Marshall ga Anna masse penger, så holdt de kontakten. Under denne kontakten så fikk Anna alt hun hadde lyst på av Marshall, for han var jo billionær. Og det her synes jeg er litt interessant, fordi noen år senere etter Marshall hadde drevet og betalt ting til hun, så sa Anna ja til å gifte seg med Marshall etter mange forsøk, fordi han hadde spurt mange ganger om hun ville gifte seg med han. Etter mange år så sa Anna ja til å gifte seg med Marshall. De valgte å gifte seg 27. juni i 1994. Så de giftet seg normalt, så kysset de en gang. Rett etter bryllupet så måtte Anna gå fra sitt eget bryllup. Så det var ikke noe sånn etterfest eller noe. Fordi hun skulle på modelljobb i New York. Jeg hater denne delen, men etter det så satt Marshall i rullestolen sin og grein fordi at Anna hadde nødt til å dra. Ekteskapet deres varte i sånn 14 måneder før Marshall døde. Så de var ikke gift så veldig lenge. Jeg hater denne delen også, fordi etter Marshall døde, så gikk Anna inn i retten for å prøve å få penger etter Marshall sin død, for han var jo billionær. Men hun tapte da. Så det er ikke ekteskapet, det er helt normale. Det hørtes ut som Anna bare hadde lyst på masse penger, fordi Marshall var rik, han var en billionær. En av de andre grunnene for at det virket som hun hadde lyst på penger, var fordi at under hele ekteskapet så kysset de bare sånn et par ganger, noe som er veldig rart, fordi når du er gift med noen, så kysser du kanskje hver eneste dag, men de hadde kanskje kysset 5 ganger i løpet av 14 måneder. Ja. Jeg vet ikke, for meg så bare virker det ekstremt merkelig. Det var den fortellingen, og nå tenkte jeg å fortelle den tredje fortellingen som jeg synes er den gøyeste. Fordi andre er litt mer sånn trist på en måte. Først og fremst, hele greien var det at jeg klarte å rømme med et uheld, og politiet kom. Fordi at jeg rømte ikke med vilje, det er viktig å si. Det var et uheld. Det kan hende noen lurer på hvordan man klarer å rømme med et uheld, og det skal jeg fortelle, fordi jeg har rømt med et uheld. Så jeg gikk i sånn første eller andre klasse på barneskolen når alt dette her skjedde. Så det hele starten med at meg og naboen min skal være med hverandre, og vi velger å gå ut på tur. Lille meg, som egentlig ikke tør å gå 2 meter ut av for huset mitt, stakket langt opp i skauen for å finne hester. Fordi naboen min elsket hester, og da skulle vi tydeligvis dra og se på hester. Og vi hadde jo ikke peiling på hvor vi skulle gå, i alle fall ikke jeg. Jeg hadde null peiling på hvor vi var. Vi bare var langt opp i skauen. Vanligvis var vi jo bare ute i nabolaget og lekte sammen. Men ikke denne gangen. Jeg husker vi kom opp til noen hester, og var ekstremt langt vekke. Og så syntes jeg at jeg hørte en politisirene, og da ble jeg veldig redd. Så vi begynte å dra hjemover, men vi hadde sikkert vært vekke en ganske god stund. Så vi hadde tydeligvis vært vekke en stund. Og når vi kom opp i veien, det var en veldig bratt vei ned til huset mitt. Jeg bodde på en måte ned i en dal. Når vi var på vei ned den lange, bratte bakken, så kom plutselig en bil, og der kommer mamma kjørende opp, hilgrinende, og bare, å herregud, hvor har dere vært? Jeg husker ikke så mye hva som skjedde i bil. Så kjører mamma inn på parkeringsplassen. Og så, dette her er det som er morsomt. Det kommer en politimann og åpner døren til den siden i bilen jeg sitter. Og så bærer han meg ut av bilen. Så politiet hadde kommet fordi vi var sporløst forsvunnet. De hadde ringt politiet og sagt at vi var forsvunnet. Vi var etterlyst. Og politiet prøvde å finne oss, men de fant oss ikke. Mamma var den som fant oss. Det er forvirrende, for vi visste jo ikke at vi hadde rømt hjemmefra. Og at vi hadde blitt etterlyst. Det jeg synes er morsomt er det at mens mamma og pappa alle sammen bare lette seg etter meg og vennen min, så var brødrene mine hjemme og prøvde å snike i julegaver og prøvde å finne ut hva de fikk til jul. Fordi jeg er jo veldig støttende brødre som, jeg vet ikke. Og sånn klarte jeg å rømme hjemmefra med et uheld. Nå skjønner jeg hvorfor førsteklassinger i dag får telefoner.
Ok, så jeg vet ikke om dette her er kjedelig. Jeg vet ikke om dette her er gøy. Jeg vet ikke om dette her er kjedelig. Det er sikkert skikkelig kjedelig. Hvis det er det, så bryr meg ikke. Det høres skikkelig slemt ut, men jeg lager det jeg har lyst til å lage. Dette er også veldig nytt for meg. Jeg er ikke så veldig flink til å sitte og snakke om fakta. Det føltes litt ut som å ha en presentasjon på skolen. Jeg er ikke vant til at folk har rettet på meg når jeg snakker. Jeg håper uansett at du likte videoen. Hvis ikke, det går bra. Og dette er min første natta-fortelling-video. Gjerne følg meg på Instagram. Jeg har 2 Instagram-brukere. Og hvis du vil, så kan du adde meg på Snapchat. Jeg heter Jenny Elise Råkne. Tusen takk for at du så på denne videoen. Så snakkes vi med neste video. Ha det bra!